Marianne er en utagerende jente med lav impulskontroll som ofte havner i situasjoner som er både morsomme, mens andre ganger ikke så gøye for alle rundt henne da, på en måte. Ser jeg ut som en jævla puddel? Så hun har liksom, hun gjør egentlig akkurat som hun vil og bare lever i sin verden med godt humør og ja, egentlig veldig tøff og kul jente på utsiden da. Du velger ikke familien din. Du velger ikke hva de gjør, eller hva som skjer med dem. Så håper jeg at du vil trives her, Thomas. Du kan selvfølgelig velge de vekk. Caroline Stemre filmdebuterer i disse dager som en av de tre hovedrollene i den premiereklare filmen Vegas. Her møter vi tre ungdommer som på hvert sitt vis opplever at de voksne rundt dem svikter. Det du kan velge helt selv er vennene dine. Hadde du noe kjennskap til dette sånn fosterhjemsmiljøet før du spilte denne filmen? Nei, mammaen min har jobbet litt i barnevernet, og bestemoren min er fostermor. Så, men ikke... Altså, jeg har jo ikke... Mamma forteller jo ikke så mye om sin... Ja, hun forteller jo ikke om sin jobb så mye, og bestemor har liksom... Ja. Så det er liksom ikke sånn Marianne-karakter-typer da, som jeg har visst noe om før. Så det er egentlig utrolig spennende med denne filmen, at jeg har fått lært veldig mye om det da. Og det har fått meg til å bli interessert i noe jeg ikke hadde blitt interessert i ellers. Eller selvfølgelig hadde blitt interessert i det, men som kanskje ikke hadde fått min oppmerksomhet på samme måte. På grunn av at jeg har fått jobbet som med stoffer og jobbet som med, ja, i hele den verden, håper jeg. Det er en film som handler om noe som man snakker for lite om. Jeg mener, vi har, sånn som denne utviklingen går nå, så har jo denne voksenverdenen ikke alltid tid til å ta seg av ungene sine, altså. Så det, og det er jo litt sånn tankevekkende en del sider ved denne filmen her, synes jeg. Når jeg var liten, når jeg begynner å bli noen år nå, så var det mye større nettverk. Det var besteforeldre, onkler og tante. Det var alltid noen der, naboer og en eller annen dugnad, et eller annet som foregikk. Det var alltid noen som så det i går, da. Og så var samfunnet litt annerledes, så kunne dra folk med i arbeid. Det var mye mer praktisk arbeid og sånn. Så det er jo mange som har problemer. Det har jo gjerne med at det blir for mye trøkk på. For lite, man får brukt seg for lite. Man finner ingen vei ut av det. Vi mister humor. Visste? Det er da det hadde vært fint å ha en hund eller noe. Terje er den yngste av de tre hovedrollene. Han spilles av Sindre Kvalvåg Jakobsen. Terje, han var på ferie med moren og faren på danskebåten. Så faller moren ut på bordet, så blir han litt sånn traumatisert. Hvordan tror du publikum vil synes filmen er? Og de kommer til å synes det er en veldig underholdende og spennende film. Noen er kanskje litt trist, men det meste er spennende og underholdende. Det er en film som tar opp et alvorlig tema. Tror du den vil bety noe? Jeg håper absolutt det. Jeg håper det kan være noe å fokusere på og liksom bli minnet litt på ting da, eller liksom få opp øynene for litt mer ting. Men det er jo, ja, jeg får bare håpe folk kommer og ser den, jeg, og ja, han passer for egentlig alle, vil jeg tro da. Den er en film som alle kunne hatt noe å kjenne seg hjemme i. Men ja, så jeg, ja, håper nå i hvert fall det.